Yes, da er det ikke mer vi kan vibe på. Da tror jeg vi har dekket alle sammen. Det eneste som er skikkelig ille nå, er at Haimkaya og Ife får burns samtidig. Nei, best er om du får burn på 20% klask. Nei, jeg går alltid defstand selv når jeg får burn, jeg tror ikke. Killing. Sier det, det var ikke en klokkebord for det. Det er gutta som klokker på det. Deathwish. Yes, det er bare det. Se på. Bobby Bag joined the channel. What's up? Heal burn, please. Heal burn. Takk. Åh, jeg vet ikke om det er så bra for det til oss. Droppet bare en dårlig mace. Æsj. Oi, det var dårlig. Det var så deilig det. Stille deg foran, da. Helvete. Jeg ser fort, da. Ta noe rett. Det er rett først, da. Resse folk, da. Yes, til det viktigste. Det er det som heter. Ja, vant til bare. Er lol flaut? Flaut! Nei, det var det ikke. Nei, jeg ser ikke noe DPS der. Det kan ikke, det er ikke eide alle. Det kan ikke stemme.
det bestemmer aldri. Jeg har ikke 800 DPS, ass. No way. Jeg har VVS, så kanskje ikke. Du har ikke 500 der. Står 1500 på min, eller? Jeg jævlig fornøyd med det, kan jeg fortelle. En Unken som kjører 2000 DPS. Litt for godt til å være sant, tror jeg. Ja, det er med sjetteplass, da. Sjekk 500 DPS-petten. Alright! Det blir god!